Jag heter Anna och jag spelar elgitarr. Jag heter Fredrik, jag är gitarrlärare på elgitarr och klassisk gitarr och är utövande musiker. Jag valde detta instrumentet på grund av pappa, tror jag. Och så på grund av att jag liker rock. Och jag växte upp med det och pappa spelade elgitarr väldigt mycket. Så det är som det var alltid lite sån. Alltså Anne, hon är ju en väldigt bra elev att ha med tanke på att hon har mycket av personligheten sin i musiken. Är hon det? Yes! Och det gör ju jobben min väldigt mycket lättare, för det är något som jag själv kan relatera till, sant? Så det är bara en ren fryd att ha timme med hon då. Det är god stämning. Och så är det spilling och så med jag allt på gehör. Så det blir lite sån, vad ska jag göra? Vi har jobbat med 18 in Life och den blev spilt av Skid Row. Det är en klassisk 80-talssang, så jag checkade spela Harry. Ja. Till exempel Skid Row nu som vi spelar. Så hade hon det lite i nävan och där är på en måte min jobb att vägleda hon så bäst möjligt sånt hennes på en måte fundament på tekniken, men också det musikalska kan komma bäst möjligt fram, kan du se. Jag tror bara man måste jobba lite mer in i strängen så du får tänk nästan att du spiller in mot magen din. Sonja, yes! Där har vi den. Vi jobbar mycket på gehör. Och ska du göra en. Och det är ju också för att få hon mer bevisst på hennes spel då, med hjälp av det auditiva. Och inte bara liksom att man sitter och ser på taps. Sonja, den lyden. Och den måste vara genom hela grejen. Jag tror jag på att en kombination av de två, det funkar ganska bra. Ja. Det var bra det. Hörde du? Du hörde först. Ja. Kan du ta en till? Ja. Och så bara gå fullt ut. Ja, okay. Fullt så över. Jag har lust att spela gitarr länge och bli väldigt god och liksom rocka soloer och klara att spela improvisation skickligt. Så det som är givande för mig i processen med att lära mig ny musik för eleverna mina, det är att se att de klarar att uppdaga musiken och deras egen musikalitet. Det är guld för mig, alltså. Då kan jag gå hem med ett smil om munnen. Då är jag förnöjd. Mitt namn är Kjetil. Jag är basslärare och kontrabasslärare på Kulturskolan. Ja, jag heter Sondre och jag spelar kontrabass. Vi kan bara pröva att lägga några klanger med så byter vi på att spela mörka toner och ja, lyse, ja, alltså att man liksom om en annan. Ja, improvisation är på något sätt att du tar utgångspunkt i något, för exempel en skala och någon toner då. Så lager du egentlig musikken på sparket der og da. Det er jo en sånn flyt når man spiller sammen, og det er jo ofte hvis en spiller noe, så kommer man selv på ideer som man kan bygge videre opp på det da. Og da, det er ofte da det blir skikkelig bra improvisasjon da. Det er kommunikasjon. Och kunna ja, snacka med varandra på något sätt i musiken. För jag tänker musiken på något sätt som ett språk. Det är ju när en lär ju på något sätt språk med att härma och lytta. Så det prövar jag att överföra till musiken. Det är på något sätt slags som en liten resa, eller att du kan bli med på en resa i musiken på något sätt, att du kan och se hur ting utvecklar sig. Åh, nu kom den, nu kan jag respondera sån och oj, så blir det liksom dratt med hit och dit i musiken. I improvisationen när man finner ut delen av improvisationen som är kjekt, det är ju på något sätt som att höra en sång som du liker gott. Det är toner, forskjellige folk synes forskjellig type musikk er kjekt, og det er bare noen kombinasjoner av toner som
treffer bedre enn andre. Det ofte da man spiller mest samspilt da. Sånn, når man spiller to, så det ofte da man, når man spiller mest sammen, at det blir best musikk. Da. Mitt navn Daniel Dossef, og så underviser jeg klarinett og saksofon. Jeg heter Melissa, og jeg spiller klarinett. Og jeg heter Anna, og jeg spiller også klarinett. Jeg valgte klarinett fordi vi prøvde mange instrumenter på korpset, og så valgte jeg klarinett, jeg vet ikke. Fordi jeg synes det var gøy å spille. Jeg valgte klarinett fordi det var et instrument som var enkelt å spille på, og stort sett det eneste instrumentet fikk lyd i. Filosofien min at jeg skal få mest mulig av timene sammen med ungene. Og så, det har gjort meg i alle årene, og så foreldre og ungene setter stor pris på det. Altså, at vi skal jobbe mest mulig, at vi skal ikke tappe så mye. For i 10 minutter, så det er veldig kostbar. Og så jeg prøver å få mest mulig inn i timen, at ungene skal få lære mest mulig. Gøy, og så lærer man alltid nye ting, og så, ja, han en veldig god lærer. Vi spiller nye sanger, og det god kjemi. Viktigast er å skape en god kjemi i timene. Og så at ungene stoler på deg, at ungene føler at de skal lære masse av deg, at føler at de er trygge, at de er gode hender. Det er det viktigaste for oss. Og så det viktigaste, viktig for oss lærerne, at vi er glede i den jobben vi gjør. Altså, jeg elsker jobben min, jeg elsker musikk, og jeg elsker jobbe med barn. Og så du lærer hele tiden. Du lærer selv, og så ungene lærer. Men, altså, det er gjensidig. Så kult! Når jeg ikke har klart en tone, for eksempel. Så når jeg klarer den, så blir jeg ganske glad og blir litt stolt. Jeg blir ganske glad hvis jeg klarer noe jeg har øvd veldig lenge på, eller brukt lang tid på å få til. Da blir jeg veldig glad og stolt om meg selv hvis jeg får det til. Musikk er jo en terapi. Musikk, å skape musikk, og lære om musikk, og høre på musikk, det er jo terapi altså for alt. For din sjel, du blir smartere av musikken, du blir mye klokere. Jeg tror alle mennesker som opplever musikk, som hobby eller som og etter hvert hvis de er veldig interessert kan bli profesjonelle, det har bare godt av det. Jeg heter Almas, og jeg er en fiolinlærer. Prosessen er slik at det er en til en undervisning, som er veldig intimt og handler mye om tillit til læreren. Og det handler veldig mye om veldig god relasjon mellom lærer og elev. Det blir veldig tjukt, så vi spiller litt for korte fjernsynet. Og de elevene som har gått hos meg en del år, de kjenner meg veldig godt, og jeg kjenner dem veldig godt. Og når jeg får en ny elev... Skal vi spille det sammen, kanskje? Rett på den. Så først og fremst jeg prøver å bygge opp veldig gode relasjoner med min elev, slik at eleven stoler på meg, og eleven kan slappe av på timen. Flink du er! Sånn skal du spille! Det er det som er den viktige fasen i når timen begynner. Og jeg prøver å opplære dem så godt mulig teknisk, at de kan beherske instrumentet sitt. Bra. At de kjenner at de mestrer når de øver hjemme. Egentlig har jeg stor respekt for mine elever som velger så krevende aktivitet som å fylle inn spill. Det er en av de vanskeligste instrumentene til å spille, og lære seg å spille. Og jeg er egentlig imponert over mine elever som bare holder på i mange år, ikke slutter, møter opp hver eneste uke. Og det går jo opp og ned med motivasjon, og noen tenker å slutte, og så tenker å fortsette. Det skjer masse ting under undervisningsprosess, men
jeg har veldig god respekt, stor respekt for og setter stor pris på mine elever som holder på med dette her i mange år. Og velger en fiolin som et instrument for å spille og lære seg å spille, synes det er fantastisk. Jeg er Solveig og underviser i tverrfløyta. Jeg heter Ingrid og jeg spiller fløyta. Jeg fikk fløyta mi til bursdagen av tanten min, for da hadde jeg ønsket meg fløyta ganske lenge. Jeg fant frem til kulturskolen med at når jeg gikk i første klasse, så ville jeg begynne på kulturskolen. Så hadde jeg på ventelista, så plutselig fikk jeg beskjed om at jeg var med. Og jeg tenker jo først og fremst at det er viktig å skape et trygt rom. Hvor det er rom for å prøve, rom for å gjøre feil. Og at elevene har en trygg voksen person som er til stede, og som på en måte de kan stole på. Da. I timene så lærer vi nye noter og nye sanger. Vi øver på hvordan vi skal holde fløyta. Og så så får vi lekser hjemme. Først og fremst er jeg veldig positiv, og kommer alltid på teamet med godt humør og har forberedt seg godt hjemme. Og det, når elevene jobber med det vi snakker om på teamet og øver på hjemme, så vil jo utviklingen være i forhold til det da. Så vi bare øver litt på den til neste gang også, sant? Sånn at du kan den skikkelig godt. Det er veldig gøy å lære nye toner. Det er veldig gøy å bli bedre på fløyta. Og så er det liksom noe med det, den store mestringsfølelsen i de små tingene, ikke sant? Bare det sånn å klare et nytt grep, og så gir det liksom så mye glede både for elevene og for meg, ikke sant? For vi klarte dette sammen og har satt oss det fellesmålet. Hun er ganske god lærer. Det er veldig gøy. Så hjelper meg veldig mye. Det å finne balansen mellom at man skal lære noe, og at det kanskje er litt utfordrende og vanskelig innimellom. Ja, det blir jo mye bedre! Men å spille musikk som faktisk bare er kjekt, og bare gir glede. Jeg håper at fløytetimer er noe man kan se frem til i uka, som er kjekt å være med på, og som man synes det er kjekt og kan glede seg til neste uke. Mitt navn er Ståle Andreas Stendal, og jeg er lærer for blåseseksjonen for messinginstrumenter. En gang til. Fordi at eleven skal ha mestring, så må eleven lære seg å beherske kroppen sin. Fordi de instrumenter som vi bruker, de er avhengig av muskulaturen og finmotorikken i de små musklene rundt munnen. Og det er oppvarmingsdelen, kan du gjøre sammenlignende det med en fotballspiller. Det er på samme måte. Nå følger du meg. Spiller du se. Den kreative delen for oss mennesker er jo en del av hele mennesket. Det å kunne utforske og være kreativ og skape noe selv, så det ikke bare er en reproduksjon av hva andre har gjort. Denne type form er veldig bra, fordi da får man nye erfaringer utifra seg selv. Så improvisasjon er en vesentlig del av utviklingen videre. Men man må da ha et grunnlag, og det betyr å mestre instrumentet sitt, og mestre det som skal til for at man kan bli fri nok til å improvisere. Menneskemøter, og det er å kunne se mennesket og se personen og gripe fatt i personen der personen er. En lærerelev er jo ganske unik, så det er spennende møter og flotte møter. Og det at man mange år etterpå også kan møte elever igjen som sier at dette hadde en viss betydning for deg, det er klart det er en belønning. Så det er ikke bare lønna, men det er også det med disse menneskemøtene som vi skaper.